Det morgenrøde. Det vår. Barn ble født. Og et av jordens barn, skriver Paulus om i Galaterbrevet. I tidens fylde sendte Gud sin sønn, født av en kvinne og født under loven. Han skulle kjøpe fri den som sto under loven, så vi kunne få retten til å være Guds barn. Vi har mye å takke for. Jeg tror at takken skal hjelpe oss til å huske det målet vi nå må arbeide frem mot hver dag. Vi som har opplevd å bære frem barn, kjenner samhørighet med Maria, den unge jenten som bar frem Jesus, Guds sønn. Fryden over å merke at barnet er der og lever. Uroen over hvordan skal dette gå? Erik Hillestad skriver i en julesang som Carola synger. Er du en av tusen små, er du ham de venter på, du mitt lille barn, en engel givet navn. Er du jordens stolte skatt, jeg får skydde denne natt. Er det sjelva himlen, som jeg gjunger i min famn? Kunstnerne som har gitt oss alle bildene av Maria og barnet, har ikke spart for alt som vakkert er. Slik har de gitt trøst til mange som er i nød. I dag lider Italia, og vi vender oss til Jesus, Marias sønn, i bønn. Giv at dine dager forbli til andras glädje, giv att alla möter dig med kärlek, mild och god. Aldrig ska jag glömma de ord som jag fick höra, vad som än oss händer, vill de ge oss kraft och mod.